Håra sin ventilatorvifte, som helt flush med benken, suger på en fantastisk god måte. Jeg har aldri opplevd noe som tilsvarende. En ting at det strømlinjeforma, ingenting som henger over meg, men det viktigste av alt, og som en vifte skal fungere som, nettopp det at den suger unna. Så det eneste jeg nesten får opp, det dampen. Og det å kombinere det med induksjonsplate, med teppanyaken, jo en utrolig god måte å stå og lage mat på. Og jeg liker når jeg lager få porsjoner, så lager jeg mat kun på den halve, da har jeg den kun på, og så lar jeg den andre være kald, for da har den bare ettervarme, sånn at kjøttet kan stå og hvile der. Og det den ene, den holder seg jo godt og varmt. Induksjonen derimot, den blir jo kald med en gang vi slår den av. Så den utrolig enkel å ha med å gjøre, og den kan jo jobbe på andre måter med den også. Ikke bare fysisk ved å stå og koke og steke, men kjevle på den. Den barnevennlig fordi den blir såpass fort kald. Men det beste av alt, det at det så strømlinjeforma og flush hele veien. Som kokk så jeg på hjemmebane relativt lat, og jeg ønsker at ting skal være enkelt å håndtere og rengjøre. Ofte så det mye demontering ved å få vaska viftene, mens her det enkelt. Det liksom 1, 2, 3 deler. Inn i maskinen med det, vaske det, få plass igjen, og så fungerer det som bare det. Og det kan du gjøre liksom hver eneste dag, i stedet for at vifterengjøring noe du har som et prosjekt hvert halvår. Så enkelhet et nøkkelord.